Så se for deg følgende scenario. Du er i Norge, du har en samtale med noen, og du er kanskje litt irritert. Enten så vil du at den andre personen skal være still, eller så kanskje du er uenig med vedkommende, og du kjenner at du har lyst å si fra på en litt uhøffelig og uformell måte. Så her har du 5 måter å si fra på norsk på nettopp en veldig frekk, uformell og uhøffelig måte. Dette er 5 setninger som egner seg godt dersom det er ingen tvil at du er ironisk. Dersom du bruker de her i en seriøs sammenheng, så kan du risikere at vedkommende som du snakker til blir enda mer irritert. Og så har du egentlig bare eskalert diskusjonen unødvendig. Du kan også risikere at vedkommende du sier det til ikke kommer til å snakke til deg i det hele tatt. Noensinne igjen. Så bruk de setningene her på eget ansvar. Nummer 1. Den kanskje mest normale måten å si vær stille på. Hold kjeft. Det oversettes bokstavelig talt til shut your mouth. Veldig enkelt, veldig rett frem. Et budskap som er umulig å misforstå. Men veldig, veldig, veldig frekt. Med mindre du sier det ironisk med et tydelig glimt i øyet. Nummer 2. Klapp igjen grauthålet. Det er en enda bedre måte å si vær stille på. Og det fungerer kanskje enda bedre dersom du er ironisk. Det er en setning som blander inn en god dose dialekt og gammelnorsk. Klapp igjen grauthålet betyr shut the porridge hole. Den er veldig rar å oversette til engelsk. Det som man mener er at man spiser graut med munnen. Munnen er derfor et grauthål, og man skal stenge igjen grauthålet. Det kan også være lokale varianter av den, utifra hvor i Norge du befinner deg. Klapp igjen grauthålet er noe du kunne sagt på Vestlandet, der jeg er ifra. I Nord-Norge så kunne man sagt klapp igjen joikakakehullet, fordi de spiser joikakaker i Nord-Norge, har jeg hørt. Tror jeg. Det er i hvert fall det vi har blitt opplært. Det er i hvert fall det som er stereotypen. De spiser vel joikakaker i Nord-Norge. Samme det. Nummer 3. Det driter jeg i. Oversettes til I shit in it. En veldig klassisk måte å poengtere at du er uinteressert i noe. Så dersom noen snakker til deg om et tema som du er helt uinteressert i, og du har lyst å si det på en veldig frekk og høflig måte, så kan du si det driter jeg i. Du kan også bruke det i andre kontekster. Den burgeren du spiser nå, den inneholder veldig mye kalorier. Ja, men jeg er sulten, så det driter jeg i. De skiene der, de koster mer enn hva du tjener i måneden. Ja, men det er også jævlig bra ski, så det driter jeg i. Bilen din lager en rar lyd. Ja, men det er en gammel bil, så det driter jeg i. Nummer 4, det er en av mine favoritter. Tar jeg en bolle. Bokstavelig oversatt til engelsk. Grab yourself a bun. Det gir ingen mening å si det på engelsk. En bolle, det er et bakverk som er veldig populært i Norge. Og dersom noen sier noe til deg som du er veldig uenig i, og du mener at vedkommende er helt på bærtur, så kan du si, gå og ta deg en bolle. Det er en veldig god måte å vise at budskapet du nettopp fikk, gikk inn det ene øret og rett ut det andre. Forrige gang jeg brukte dette uttrykket var nok en gang jeg satt på jobb og hørte på radio sammen med en kollega. Og så snakket de på radioen om at Trump har lyst til å kjøpe Grønland. Da husker jeg at jeg sa til kollegaen min, Trump kan gå og ta seg en bolle. Hvilket er jo en veldig morsom og direkte måte å si at det der var et idiotisk forslag. Nummer 5 er nok også den du skal være mest forsiktig med å bruke. Ta springfart og drit på veggen. Oversettes til start running and shit on the wall. Norsk er et veldig rart språk av og til. Dette er jo også en måte å vise at du er sterkt uenig med noen, men en veldig frekk måte å kommunisere det ut på. Det er ikke et uttrykk jeg har brukt veldig mange ganger. Det er selvsagt et uttrykk som egner seg
ironisk, med et glimt i øyet, men som regel er det her det siste du sier til noen før du enten eskalerer diskusjonen til et mye høyere nivå, eller til du aldri mer snakker til den personen igjen, noensinne. Så der har du det. 5 uhøflige og uformelle setninger som du kan bruke på eget ansvar. Fortell meg gjerne hva du syns om å bli lært slike ord. Jeg har tidligere tenkt at jeg vil være litt forsiktig med å lære vekk den måten å snakke på, men jeg har også blitt inspirert av en fransk vlogger som lager sånne her type videoer på fransk. Og jeg må innrømme at jeg synes faktisk det er ganske hysterisk og veldig morsomt å lære litt mer uformelle ord og setninger, og ordtak ikke minst. Så jeg tenkte det kunne vært kult å lært vekk litt uformell norsk. Så fortell meg gjerne hva dere synes om det, så kanskje det er noe jeg kan fortsette med. Norsk er jo et språk bestående av mange dialekter, og derav også veldig mange forskjellige uformelle ord og uttrykk. Så dersom det her er noe du synes var nyttig på en eller annen måte, så gi meg gjerne en tilbakemelding om det. Så kan jeg komme med flere slike videoer i fremtiden. Ok, det var alt for i dag. Takk for at du så på. Ses i en ny video snart. Ha det bra.